Jeg vokser, Kim! Okay. Å, fy faen! To! Å, fy faen! Velkommen skal du være, Dennis. Takk. Ta med oss i hånden og logge. Ta high five. Nei, yes, det er for langt, langt imellom her til at det er naturlig. Hei! Velkommen skal du være. Kjekt å se deg. Kan ikke du ta en sånn fem kjappe om Dennis Poppe? Til de som ikke vet om det. Dennis Poppe, avdanket Paradise-deltaker i 2012. Robinson-eksplosjonen, bloggerne. Avdanket reality. Bare avdanket. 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 Ok. I dag da, så tenkte jeg at vi skulle gjøre en sånn type side eller... Gjør det, eller ja. Det vet du ikke jeg hva er. Nei, det vet ikke du. Nei, det skal vi avsløre hvert øyeblikk. Okay. Fordi, ja, fordi det er veldig fort gjort å tro at vi skal gjøre som alle andre norske YouTubere, og kjøre en side eller shotte, eller side eller spiste. Så jeg tenkte at du kan bøye deg bak der, da, og så se under det der, hva kaller man det? Ja, ja, under meg, lyset der. Men jeg tenkte vi kunne kjøre en fy faen. Side eller vokste. Det er dritbra. Jeg vet ikke hvor grensa de går for det, Dennis, men... Jeg tenkte vi kunne vokse hverandre, da. Det kan vi gjøre. Ja. Ok, det her er... Ja. Faen, det her er helt rått. Ja, det funker. Jeg trenger litt voksing. Jeg kan bare si det. Som sagt, det har vært jul. Og... Jula har gjort oss godt. Ja. Start med leggen. Ja. Vokse leggen. Mm. Videre til under arma. Ja. Jeg har ikke hår på brystet. Hvis du... Nei. Så... Men har du ett eller to hår? Nei. Veiviseren har du, vet du. Den har jeg! Ja! Men det er ikke sikkert du har den så veldig lenge. Da, okay. Å, helst. Og så har jeg egentlig, Dennis, skrevet opp skrukken, altså. Skrukken, ja. Skal vi ta steinsakspapir om vi som begynner, da? Ja. Ja! Du begynner. Ok. Hvilken norsk YouTuber fortjener ikke plassen sin? Du, har du så syke? Jeg er ikke så syke! Faen! Har du dusjet i dag, forresten? Nei. Nei. Jeg har ikke det. Mm. Det er, jeg synes jo der Amalie Olsen er det, vet du. Ja, ja. Ja, jeg synes ikke hun fortjener plassen. Nei, hvorfor ikke det? Fordi jeg føler... faen, det er når det bad kommer. Ja, det er akkurat det det gjør, vet du. Jeg vet ikke, jeg føler hun kickstarter deg ganske greit. Ja. Og så har hun bare blitt der oppe, og så kan hun bare kose seg der oppe. Ja, koser seg, vet du. Ja, og trenger ikke å gjøre så mye, og bare legge ut noen snaps og noen instastories. Ja, bare, holde det ved like. Bare, ja, bare chille på toppen. Ja, nå skal jeg bare helgardere meg. Jeg sier ikke at jeg er enig med Dennis nå. Jeg bare hjelper den på vei. Ja, ja, ja. Det er derfor jeg sitter i gang. Ja, men beklager det, men det er jo... Ja, det er din mening. Ja, ja, sant? Du har jo bare, du gønner jo faen rett på det, sant? Men jeg begynner jo litt sånn easy, okay, ja, så jeg går jo litt sånn oppover. Ja, men jeg har, hvilken YouTuber kunne ha stjålet noe? Da noen stjåler noe, da vet ikke jeg. Da, det kan du... Det kan være, det kan være hva som helst, liksom. Content, det kan være... Ok, men kanskje Voldelig Ole, da. Ok. Akkurat flyttet til Oslo, storbyen, har blitt student. Akkurat blitt slutt mellom han og eksen, eller dama, sier man kanskje. Litt lite penger, så han kunne jo sikkert både stjålet altså fysiske ting og egentlig content for å, ja, det tenker jeg. Skjønner. Og han er nordlending, altså de er jo, ja, de, vet du hva? Vet de hva? Legger jo ikke noe imellom. Jeg leste en ting, du vet at oppe i Nord-Norge, ja. Det har de minst sånne, hva heter det, anmeldelser, vet du hvorfor? For det er jo faen ikke politi. Ja, for de fikser det selv, ja, fordi at det er mindre politi. Ja, nettopp. Mm. De bare, kom nå ut, for faen! Ja, så fikser de åndene. Så skal vi ordne. De åndene det selv. Ja. Hvor mange har du hatt sex med? Hva faen er det her for spørsmål? Det her skal... Hæ? Mm. Skal vi ikke ha bare YouTuber, da? Åja, faen. Nei, ikke bare. Faen, jeg har bare YouTuber, jeg! Jeg har bare hvilken YouTuber? Ja, det er jo dødsbra. Det er jo kjempebra, men jeg må jo sikre meg at det blir noe voksing her. Jeg vet leggen. Ikke. Leggen. Går det å si, jeg vet ikke. Ballpark, da. Nei. Du kan jo liksom... Gi meg den voksen, da, for helvete, med en jævla gang. Ja, får du på. Og her skal vi knikke litt. Oi, det er jo vondt, det er jo vondt bare du tok den på. Se jo faen meg håret igjennom, liksom. Ah, fy faen. Der fikk du faen mye av. Kom det en sånn umiddelbar... Jeg blør? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg føltes bare sånn... Hvilke to YouTuber kunne hatt et one night stand? Ok, hvis Nelly og Fullflex... Han har en treningskanal. Han er jævlig beef og nice, liksom. Og så er han sjukt hyggelig også. Ja, jovial. Ja, dødsjovial. Litt sånn som deg. Litt sånn som meg, ikke sant? Jeg tror de to kunne rolig bare komme her, da. Fordi han er, altså nå skal jeg fortelle deg hvorfor. Fordi Nelly, ikke sant, det er mye som skjer i livet hennes. Det er litt sånn, hun trenger en litt stor mann som kan... Men som er snill. Som er snill, ja. Typ den som får Mary i Fuck, Marry, Kill. Skjønner. Det er sånn som han. Ok. Det er bare... Sterk oppfordring fra meg. Hvem er den frekkeste norske YouTuberen du har møtt? Og hvorfor? Sånn frekk. Attitude frekk. Ikke frekk som i danske frekk. Nei, frekk. Frekk. Det har vært veldig lite frekke folk
Ja. I hvert fall mot meg. Ja, jeg synes ikke, men det kan jo hende fordi du er litt sånn kjendis og sånn, ikke sant? Nei. Så er folk sånn, jeg kan ikke være frekk mot Dennis, men han der kønt køste, han kan være... den jeg kunne forventet mer. Ja. Mer er nesten. Det er jævlig, det har gjort ja. Alt å si. Ja. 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 Newberg. Ja. Han er en... Hvordan var det jeg sa det? Han var den som var ja. Minst hyggelig ja. Mot meg. Som kan, kunne vært... Som litt du mer. Forventer litt mer av. Ja. Ja. Ja, rett og slett. Mm-hmm. Har jeg noe å komme? Egentlig ikke. Vi gjorde et samarbeid sammen, og han ga meg bare en high five. Hva var det da? Google. Google, ja. Mm. Litt sånn, hvordan da? Sånn, kan du vise sånn, meg? Hei, okay, sånn. Men dro han hele... Nei. Ja. Jeg forventer en klem, ja. Ok? Men du har sagt til meg tidligere at du er egentlig ikke en som klemmer menn. Nei, men det er fordi jeg har en dame ja. Som klemmer alle. Ja. Og så når vi er på møter og samarbeider og alt sånt, så klemmer hun dem. Ja. Du føler meg som en jævla idiot etterpå. Det var etterpå. En av de første møtene våre, så klemte jeg deg etterpå, tror jeg. Ja. Så fikk jeg vite etterpå opp Kim. Jeg er egentlig ikke en som klemmer menn. Jeg får litt spørsmål over skjegget. Ja. Hvilken YouTuber kom til å drite seg ut på gullsnutten i år? Jeg tror Voldy Ole er igjen, da. Kommer til å være, da? Det er noe med det, fordi i fjor så var han jo fortsatt ikke helt stuer igjen, på en måte. Jeg vet ikke hvorfor du ikke... Du var vel ikke i noe nettverk på den tiden? Det var kanskje sånn, da. Så du ble jo ikke invitert, nei. Da? Men, og du var ikke et nettverk fordi du ikke var stuer igjen. Sånn var det vel. At liksom... Skjønner. Men nå så er jo Voldelig Ole gått hen og blitt egentlig liksom lørdagsunderholdningen for hele familien i stua. Han kom opp på feeden min. Ja, nettopp. Han kom opp på feeden min. Jeg er ikke den YouTuberen som har kjempemange sponsorer, og på en måte så tenker jeg at det er en bra... Ergo, du er stuer igjen, Voldelig Ole. Og da tenker jeg at dette her blir din første gullsnuttenfest. Og da vil han dritte seg ut og ødelegge alt. Det kommer til å bli så mange inntrykk, og bare... Det her er helt nytt for meg. Name drop med fornavn og etternavn din verste sexpartner. Er du faen? Altså, den det er her, personen... Her, akkurat her nå! Så... Den bare... Nå får jeg... Satan, du lur da. Du lur. Du lur. Den har liksom ligget klar med navnet ditt på. Ja, selvfølgelig har han det. Ok. Hæ? Sånn er jeg. Åh, helvete! Få gi meg noe voks da, mann! Faen, inn i helvete! Hvilken YouTuber er minst hygienisk? For der går det på jovial, den klarer jeg ikke. Nei, den er stygg. Ja, der traff du meg. Det er ikke noe hyggelig. Jeg har jo litt også, ikke sant? Ai, ai, ai! Oi! Ai, ai, ai! Fuck, ass! 3, ja. 2, ja. 1. Ah! Ah! Du ser ikke hyggelig! Ok, da er det meg da. La meg, Dennis. Scrolle gjennom telefonen din okay. og finne et bilde okay. av hvilken som helst art som jeg mener egner seg best å poste på din Instagram som skal ligge ute i 24 timer. Kan jeg gjøre det, eller? Eller skal det vokses litt her nå? Det er vondt bare du klister det på. Ja, det er. Vent da. Gjør du noe? 1, 2, Oi! Det er da de gjør sånn her. Det fikk du! Kan jeg selge det her nå? Kan jeg si liksom... Det er DNA-et mitt. Dennis Poppe. Ja, men nei, men det er DNA-et mitt. Det kan jeg ikke. Pay up. Hvilken YouTuber er minst intelligent? Den er jævlig, den også. Det er flere sånne du skulle hatt. Ja, sant. Fordi det sitter... Nå spør jeg hvem er den dummeste ja. YouTuberen. Ja, ja. Da begynner jeg der. Der, ja. Å, fy faen! Du kjenner det vondt. Å, fy faen, jeg har det vondt, ass! Ja, det her er bare en unnskyldning på å ta deg litt på pen. Ja, det er greit, ass. Er du klar? Ei! 1, 2... Du gjorde det sakte! Ja, jeg gjorde det sakte! Jeg gjorde det sakte! Shit, jeg skammer det jævlig! Dennis, ja. Hvis Kristin ikke levde, hvis hun ikke eksisterte, hvis hun ikke fantes, du aldri, altså... Okay. Ikke sånn hvis hun hadde dødd, men hvis du aldri, altså... Skjønner du? Ok. Ja. Hvilken norsk YouTuber hadde du da vært sammen med? Det er et godt spørsmål, da. Ja, jeg synes også det er et veldig godt spørsmål. Egentlig bare nummer to, da, etter Kristin. Det som er liksom litt bad her, det er jo at alle YouTuberer er jo...
unge? Veldig ja. Unge, sant? Du sikter oppover. Det de eldre ja. Som kan det. Er det fordi du liker å bli tatt vare på? Er det noe sånt? Nei, det har bare med at de eldre som kan det. Kanskje Eveline? Eveline? Karlsen. Eveline Karlsen. Ja. For hun har jo jobbet litt med i samme halv. Ja. Hun er veldig voksen. Ja. Er ikke hun ganske voksen da? Det vet jeg ikke. Jo. Jeg har ikke snakket så mye med Eveline. Ja, men det vet jeg faktisk ikke. Jo, kanskje. Ja. Eveline Karlsen. Ja. Kim? Ja? Hvis du og Yvonne ja. Skulle hatt en trekant, ja. Hvem skulle du vært med? YouTube-Norge. Ja. Ikke må noe med, jeg. Sitte litt på telefonen. Ja, sitte litt på telefonen, du. Åh, inn i helvete. Ah. Det er veldig, det er mye hår her, da. Litt digg også. Det er mye hår her, liksom. Ja, det ja. Jeg tror på deg. Jeg tror ja, på deg, for jeg, tror på meg, ja. Jeg har ikke mye hår her. Nei. Jævlig mye hår. Jævlig mye hår der nede. Ja. Ikke, hva, sånn, hva sa hun nå? Ikke sånn hjemmevoks. Var det faktasjekk nå, Kristin? Hva var det nå? Altså, fy faen. Sånn hjemmevoks, det er bare, det, altså, du får ikke av et hår, det gjør bare jævlig vondt. Ja, men det får jo, vi har jo testet det under armen og sånn nå. Vi har jo vokset alt andre. Nei! Å, fy faen! Er du klar? Ja, nei, jeg er ikke det. Er du klar, Gjelsvik? Er du klar, Gjelsvik? Du er på cam nå. Ja, er du klar? Nå vokser vi skrukken. Tre. Jeg vokser Kim! Ok. Å, fy faen. To. Å, fy faen. Ah! Du gjorde det dritsakt, jo! Du gjorde det sakt igjen! Ja, jeg vet det, for jeg beklager. Jeg beklager, Kim. Nei, au! Å, fy faen. Å, nei. Å, fy faen. Vent. Å, fy faen. Faen! Du er helt fin der nede nå. Tusen hjertelig. Veldig bra. Nå er jeg klar. Ja, nei, men det var alt vi hadde for i dag, folkens. Hvis dere har lyst til å se en del 2 på enten min eller... Nei, kanskje ikke dette her egner seg på deres kanal. Vi kan ha sånn... Du kan få foreslå det. Ukentlig voksing. Ja, et eller annet. Så skriv det i kommentarfeltet. Og stikk selvfølgelig inn og sjekke ut Kristin og Dennis sin kanal. Linken finner vi i beskrivelsen. Utover det, takk for at dere så på. Jeg håper at dere fortsatt er her, og at dere ikke er så skremte at dere ikke tør å komme tilbake igjen neste gang. Ha det godt. Ha det godt.